så kult var ikke det. Hjertelig velkommen alle sammen, utrolig hyggelig å se dere. 1400 mennesker. Det er to ledige plasser her, hvorfor kommer ikke de? Sant? Det er jo ingen av de som vet. Ingen som vet det. Det er ikke noe... Du tenkte med en gang til bare en halv gjeng. Ja. Da hadde du sikkert vært trist, så det er bare vi ikke får vite. Utrolig hyggelig at så mange kunne komme. Truls har sikkert sagt det, vi er veldig avhengige av dere. Vi er ikke så gode skuespillere, så vi trenger den hjelpen vi kan få. Når dere klapper og sier sånn, så tror vi at vi er flinke. Og da blir vi på en stakket stund, og så blir vi gøy nede. Ja, det er jo liksom når det kommer bare en liten sånn, så føles det nesten veldig. Er stemningen fin, sånn? Er folk fulle? Ja! Alt er en jentegjeng. Ja! På 6 siden 12. Hvem var jentegjengen? Ja, ok. Ja! Er du fra Østfold? Ja! Hvem er du fra? Ja! Du, la oss ta en liten demografiundersøkelse. Er det noen fra Trøndelag her? Ja! Yes. Er det noen fra Bergen? Ja! Yes. Det er derfor. Det kan fort bli feil. Er det noen fra Bergen? Ja! En dame som har kommet fra United States of America. My God, what state, baby? Er det... I studied in Illinois. Chicago, Illinois? Yes. Oh my God. Det er veldig gøy. Vi skal henge oss med oppi dette her. Men først skal vi introdusere en veldig god venn av oss. Vår kollega, trofast. Min dame her, ta godt imot Carl Helle Fredrikson. Hva gjorde du på mens vi gikk ut først? Tok en kaffe! Ja. Det er ikke vits å stresse. Nei, ta det rolig. Fortsett. Ta det lugnt. Ta det easy. Vi senker skuldrene. Men alle nordmenn må jo lære litt igjen av amerikanerne, synes jeg. Hvis de vil. Ja, hvis de vil. Men det er jo et eller annet med de som går inn i et rom og bare... I'm from America! Hello! America! Anyone else from America? How many? Jesus Christ. That many from the United States of America? That sucks. You came from America and God. You... Look at that guy over there. You came from America and you missed by 20 meters. That's a joke. That's a funny joke. It worked 50%. Anyone from somewhere else exciting? You're from Turkey? Yes, I know. You know? What? Sister-brother potential. Yes. Just saying. I don't know any Turkish. No. Hello. What? Merhaba. Merhaba. We're not going to speak American, so that was the American bit. Now it's all Norwegian. Yes. Men utrolig kult. Det koser dere veldig masse alle sammen. Jeg tenkte det er jo en stund til enda. Er det noen sånne spørsmål? Ja. Hæ? Det er beatbox. 3, 4. Brrrr! Ats! Stap! Brrrr! Ats! Stap! Brrrr! Ats! Ats! Alle kan beatboxe. Ja. Stian blir på en hoax. Du har spørsmål til. Truls. Ja. Hvorfor er det nordnorsk som er litt sånn spøke?
Ikke meg. Hvorfor er det nordnorsk som er spøke... spøke... Jeg elsker det, det er vakkert. Ja. Ja, er du fornøyd nå? Ja. Ja. Det er bra, unnskyld. Jeg vokste på Helgelandskysten, jeg satt her i fengselig tid. Er du vokst opp her? Nei. Ja, det var gøy. Et spørsmål før vi gjør. Kommer vi til å ta bilder med dere? Ja, men etterpå, for etter nå, hvis det vært voldsomt, det renner på her, og så sikkert det voldsomt. Kan du signere tegningen? Det vi skal gjøre nå da, ladies and gentle boss, det at vi skal ta en såkalt live teaser. Da skal vi si ting til kamera denne veien her. Og så at vi snart skal begynne og sånne ting som det. Og så etter det, så kanskje dere kan noen spørsmål til, og så er det avgående kåret. Takk! Så nå er det 50 minutter, så bare lese manus. Ja, skal da skal vi lage promo-publikum, og bare for å ha sagt det, frøken, det er ikke bra å nå deg noen glass. Det er vakker språk. Reis deg opp så alle får se deg hvor pen du er. Nordlandsjente, herlig. Nordlandsnetter, ingenting er så flott. Da skal vi lage promo, dere skal være med og klappe publikum, så når jeg hele hånden så må dere bare se på gutta og skrike som gale, for nå skal vi direkte på TV Norge. Hvert øyeblikk. Her kommer jeg inn. Sånn. Ja. Da er det rett før publikum. Se på scenen og følg med. 4, 3, 2, 1. Ja, det blir helt topp. Ronny Brede Åse kommer. Vi skal ha en ny musikkvideo. Og Vegard, gi meg topp 3 kostymer vi får se. Dette er Isbjørn Hore, denne perukken og den tutedressen der. Vi snakker snart! Hurra! Herlig mulig gøy! Det er første gang, endelig. Akkurat hvor vi er på navnet. Er det her da nå? Så er jeg kvinnetuse. Her kommer vi fra. Hemmelig. Hvem er det som har kastet deg? Hvem som har lagt deg? Americans? Did you wear these? Of course! Ble du flau på? Om jeg ble flau? Jeg ble litt flau. Ja, jeg ble flau. Litt flau ble jeg faktisk. Men det er jo også litt kult. Det er jo tross alt. Dere må være genert tilbake der. Bare rop ut hvis det er noe dere lurer på, eller noe dere vil si. Hæ? 50 år i dag? Dere er vanligvis veldig stødige, det var helt elendig. Skal vi prøve en til? Nei, men det er den, det er den. Samme. Du ta, den må finne ut samme, helt enig. Hei, Jette. Hva sa du? Du er 50 år i dag. Har du bursdag? Hæ? Det er for langt bak. Ja, jeg skjønner ikke. De har et eget show der bak. Det er bare du som skjønner. Og til mitt hode så var det litt sånn, åh, 80 år i dag, ja. Jeg kjenner Reitan. Det var det jeg hørte. Kjenner Reitan? Nei, det er sikkert ikke det. Men du må hilse hvis du... Du må hilse til Reitan, da. Flere spørsmål? Ja? Ja, etterpå. Fordi kanskje. Det blir så mange folk, det er veldig hyggelig, men det blir så... Det er en som holder hånden noe voldsomt opp. Hva skal det neste år? Ingenting. Et år? Bahamas. Ja. Hva skal du? Jeg skal til Tobago. Nei, jeg skal ikke. Jeg skal rive et hus. Ja. Han blir sammen med Tobago. Excuse me. Oh, yes. Oh, I would like it, yes. German sweets. From Bonn, where you live? Yeah, yes, yeah, you should show. Oh, yeah. That was the second. Thank you. Sweets from Bonn. Lakritsschenken? Dankeschön. Ich wollte Sie eine Lakritsschenken. Wir wollen diesen essen.
Og jeg snakker. Ja. Altså, snakken, that's a long thing. Ich wollen Sie eine Lakritz-Schnecken schenken? Kan man da sagen? Ja. Ich kann Deutsch. Det ikke dette de har betalt for. Folk kommer til å gå. Ok, noen flere spørsmål før vi gir oss. Teknisk, er det noen tekniske spørsmål? Det er alt for få tekniske spørsmål. Her må mennene på banen. Ja, ja. Ja. Om Ylvis 4 kommer på DVD? Det er teknisk. Det er teknisk. Ja. Jeg tror ikke det kommer, for det er noen rettighetsgreier. Vegard stjålet masse greier for henne. Ja. Nei, vi vet ikke. Nå synes jeg da på litt, Anna. Hva? Har du konfirmasjon? Hva fikk jeg til konfirmasjon? Hva fikk jeg til konfirmasjon? Det er et veldig rart spørsmål. Jeg fikk jo... Jeg husker ingenting da. Jeg fikk jo noen penger og ny frisyre. Jeg så helt forferdelig ut. Jeg hadde ponytail og to horn i barn. Til den som lukket. Jeg er ikke konfirmert. Okay. Det er ganske kul faktisk, ja. Woo! Mine damer her, nå skal ikke vi ødelegge alt som Truls har gjort. Han har tross alt varmt og god. Vi har kjølt dere ned. Nå er det 4 minutter. Er det noen som har en ønskelokk? Du, ja. You're having a birthday next week. I? Yes, I am having a birthday next week. Oh, thank you! Ja! Mine damer her, kos dere med bandet vårt. Vi tar og øver litt på det vi skal si, og så snakkes vi. Kos dere masse!